Hei, Thomas her. Jeg har fått et spørsmål om hvordan man kan klippe ut bilder av folk med hår, for eksempel dyr og sånne ting. Folk sliter litt med å få selekta hår og sånne små fine detaljer. Jeg tenkte jeg skulle prøve å forklare dette. En sånn noenlunde enkel måte. Først vi trenger er jo egentlig finne et eller annet dyr med noe pels. Her ser det ut som det stikker en del hår opp i daure retninger. Ja. Dette tenker jeg er et greit bilde å gå ut på. Først vi gjør er å velge Quick Selection Tool. Det du bør se etter i bildet for øvrig, det er at bakgrunnen, dess jevnere farve det er i bakgrunnen, dess enklere er det, og dess lengre ifra farven på bakgrunnen er ifra, i dette tilfellet bikkja, dess lettere er det også. I dette tilfellet så har vi ganske jevn bakgrunn, blurry fin bakgrunn, men farven er ganske lik da. I hvert fall etter å ha valgt Quick Selection Tool, så passer vi på at den står på pluss her oppe. Og så er det egentlig bare å grovselekte det vi skal ha med. Og sånt nå. Jeg har tatt litt mye her, kanskje. Og da har vi egentlig gjort grøvste delen av jobben. Her har du en knapp som heter Refine Edge. Trykker vi inn på den. Og så skal vi prøve å holde oss unna Adjust Edge. Her er setter noen som driver og justerer en del her, og den knoter seg bort. Dette her, det er trøbbel. I hvert fall hvis du skal prøve å lære dette her i begynnelsen. Det du skal se på er Edge Detection. Og så bare huka på Smart Radius. Så bare banker vi den opp på max, så kommer magisk inn. Voilà. Og da var vi jo egentlig, ja, grovgjort det vi trengte. Den seleksjonen her er egentlig ganske grei, men du kan forbedre den enda bedre. Noen ganger så har den, er det masse hår han ikke finner, sånn som her har vi, mangler vi jo værhåret. De er ganske, bildet er ikke veldig bra, men de er ikke så skarpe, så jeg vet ikke om vi klarer å få selektet dem, men vi skal jo prøve i hvert fall. Og det vi gjør da, vi passer på at dette her, Refine Radius Tool, er valgt. Og det er den. Den andre der er hvis du skal fjerne, hvis den har tatt ting du ikke vil ha, og vil fjerne. Da kan du prøve på den. Jeg har ikke så veldig mye hell med det der med fjerning, men i hvert fall Selection, den er ganske grei. Velger du en brush som er sånn noenlunde størrelse på, noenlunde, kan vi se om vi får litt grann mer her, ja. Man vil ikke det nå. Ja, han er sånn cirka der. I hvert fall du tegner på ytterkant, ikke tegn på innekant her sånn. Jeg kan jo egentlig vise hvorfor, for hvis jeg tegner, hvis jeg skal selekte de håret her sånn nå, så ser du ja, gjør det. Men hvis jeg går litt for langt inn her, tegner ned her nå, så vil du se effekten av det etterpå. Jeg ser han blir litt hvit. Det kan vi også fikse på, er uheldig å gjøre det, så er det ikke noe ingen grunn til panikk. Dette kan vi ordne etterpå. Men vi prøver å gå mest mulig i ytterkant, og bare finner de håra som mangler. Tegner inn dem. Så at vi har med oss mest mulig av dem. Så da vil du se om plukker ut bedre. Så vi ser om vi har litt videre her. Så vi får litt fluffy doggy. Her har vi litt. Å, fant egentlig ganske bra. Men du ser de tynneste håra i ytterkanten her blir gjerne litt borte.
Her ser jeg vi har et problem etterpå å styre på, men... Der ja. Lange i vippet på denne damen. Ja. Fortsetter vi bare som det. Skal vi se om vi finner... Men her ser du også grunnen til hvorfor det er lettere hvis bakgrunnen er blurry eller ganske jevn farve. Hvis du klarer å ta bildet av dette dyret mot det, tegne inn på haka, så vil vi få litt sånn bare gjennomsiktig effekt her også. Men i hvert fall hvis du tar bildet mot en grå bakgrunn for eksempel, så vil dette her være kjempeenkelt å få til. Da tenker jeg vi har fått valgt det meste, i hvert fall for en forklaring som dette. Det jeg liker å gjøre er Output 2, så velger jeg New Layer with Layer Mask. Da vil den skjule den layeren, og så vil den lage en ny layer, og så blir dette transparent. Her ser vi vi har Layer Masken, den er litt vesentlig, skal jeg vise nå snart. Men vi burde kanskje ha noe bakgrunn på denne bikkja. Vi har vel egentlig ikke så veldig mye å velge mellom, der har jeg det. Hvis vi går inn på landskap og videre. I all verden skal vi... Ja. Vanligvis så prøver han jo å finne bilder som er sånn noenlunde samme. Jeg bare velger et eller annet, tror jeg. Et eller annet som, som bikkja står i lufta på, kanskje. Ja, nei, ikke helt. Ja, det er jo egentlig bare for å vise, så det er ikke veldig viktig det her. Vi bare bringer den bakgrunnen inn. Så kan vi jo... Hvis vi legger den leiren under... Her, så har vi egentlig gjort masse allerede. Her ser jo egentlig den med håret ganske greit. Den effekten du får her nå, vi ser den mørke bakgrunnen, og bakgrunnen vi hadde var jo ganske lys. Farven av den gjenspeiler seg litt her. Det går egentlig an å gjøre noe med, men det er en annen leksjon, sier vi. Det blir litt grann knotet her nå. Men du kan velge på... Kan vi se hvis jeg hadde hatt... Jeg kan jo egentlig vise, hva er det jeg trykker på nå? Jeg kan egentlig vise det kjapt. Du har her. Det contaminate colors. Hvis bakgrunnen for eksempel er rød, så vil jo det refleksjonen av det røde lyset gjerne komme opp her. Dette kan du for øvrig prøve å fikse rette på litt her sånn. Med å leke med dette, at det contaminate colors. Veldig flinke å prate i dag. Det er i hvert fall der du tukler deg for å få til det. Kan vi se, select. Men hvis vi bare drar den litt ned til litt lysere greier, så... Det dogger i. Men her har du i hvert fall, det er prinsippet. Men det jeg skulle fortelle om den ryggen og det. Hvis du ser på ryggen der nå, så ser du sola skinner imellom. Ganske tidlig på skulderen her sånn. Og det har med det at vi selekta for langt inn i sted. Det samme ser du skjer her oppe på hodet. At du klarer å se gjennom.
Det du fikser det med når du har en layermask som det her, det at du selekter layermasken, så går du opp og så velger du brush, og så passer du på at du har, at du trykker på X, og nei, det mener jeg, for å, hvis du har selekta rød for eksempel her, så vil ikke det funke. Du må ha hvit og svart, og du kan switche mellom dem. Du resetter farvene med å trykke på D, bokstaven D, og så har du X, så du kan pendle frem og tilbake. Så hvis du ser her sånn, så er det det svarte rundt hunden som skjuler, og den hvite farven som viser bikkja i det tilfellet her. Så da passer vi bare på at den står på hvit, og så har vi en brush, og så selekter en eller annen fornuftig størrelse på den. For at du bildet vårt. Og så bare tegner vi. Over der han har blitt transparent. Nå var jeg litt på utsiden her. Hvis jeg trykker på svart nå, og tegner på, så ser vi hva som skjer. Hvis jeg tegner med hvit, så skjuler vi det. Det er bruken av en layermask. Veldig, veldig greit verktøy. Det var egentlig det hele. Resten er bare øvelse og trening og får det til etter hvert. Håper dette kan ha vært til hjelp. Og så er det bare å like videoen ut. Please subscribe, er det ikke det de sier. I hvert fall takk for meg. Hei.